Why is he in heaven? Ah, kan sudah aku kuilen. When they abis bear under the party. When did he die? Norway go there, they are clock it, so they go bra. It's a species procus, we can barely get boarding a billion. Already up, o clock it, we can barely go there, salmon, salmon me my udai. So ya are iki dar. Oh, already up a billion. Our dar po hosta, we have a party. What the fuck is that? Betring ikke gå og så der med en gang klokka ett. Vi kan bare gå litt der. Ellers så var det leveren. Hva ser jeg bare på? Så er det for krefter i leveren din? Leveren? Jeg vet ikke om de... Leveren er sånn der. Nei, disse 13 kilometer. Jeg vet ikke om de husene er sånn der. Vi sa hvis du skulle til Leveren, så skulle du synge der. Ja. En fram. Det er jo masse vind. Nøtt her. Oi. Hangen, oi. Det er jo masse vind. Og her har jeg vært. Hangen, hva er jo? You know, if you have nuts in the pack. Hva skal du på deg gang også, Tom? These. Det er så veldig masse vind. It's gonna be these nuts. Ok, jeg har vært her. Og jeg har vært i Rauland. Ja, du har bare vært i Rauland. Nei, han hender han også til disse Rauland. It sounds like you're saying okay. Rowland. Rowland. It's something that hurts us. Rowland. Damme. Rowland. My ramming snow. Han ikke ringer også deg? Nei. Ok, da er det ikke bra. Tom, hvor lenge er det igjen? Jeg vet ikke. Vi skal til Vinter.
9,2 kilometer. 9,2 kilometer, hvor står det? Du har ikke en hodemappe? Jo, på den andre. På andre mobilen min. Hva? Kahoy, muti na kyo. Arigete! Ika na dyan kaayos mo din eh. Kaya ni Ana may sa bukit. Gutter, ja? I og med at vi har han med, han her lille gutt, ja. Så blir du ikke langt jeg kan gå på ski. Ja. Vi trenger ikke å gå så langt. Hvor lang tid tok det å gå rundt der, Martin? 264. Jeg hadde lenger. Martin? Hæ? Hvor lang tok det å gå rundt? Nå du var forrige gang der på ski, så jeg kunne gå rundt. Hæ? Hvor lang tid brukte du? Nei, nå jeg forvirret, fordi da sier du at skal vi til det stedet hvor det var slalombakke? Nei! Nei, men da, da er det ikke sånn sted rundt, det er bare at man går i løype. Ja, hvor lang tid brukte du da? Nei, jeg vet ikke, vi gikk ikke hele, vi var i løype. Der minst nå, se. Ja, vi gikk forskjellige steder. Så vi skal ikke til det skisenteret med slalombakke og sånn. Nei, for der fikk vi jo ikke ski. Hæ? Det var ikke der vi leide ski. Jo, det var det. Vi leide ski der en gang. Nei. Ja, men da er dere på en annen plass da. Jeg husker ikke om det var her, men det var i hvert fall en gang vi gikk på noen skisenter. Hvor det var slalombakke, og så leide vi skien, så var det masse folk der. Og... Du vet, jeg skulle legge... Ja, nei, det var Gautefall. Det var Gautefall. Det var Gautefall, det. Ja, Gautefall. Ok. Hva var det siste gang vi så Gautefall? Hvor mange år var det?